Jeg har lært at hvis du resirkulerer 1000 baconosttuber, så kan det bli til en flunket ny sykkel. Tenk at denne tuba kan være starten på et nytt sykkeleventyr for en av dere som ser på. Bli med på reisen fra tube til sykkel. Etter at smørostene ble lavt på Kavli-fabrikken i Bergen, så ble de sendt rundt til dagligvarerbutikkene i hele Norge. Sånn som Meny her i Grimstad. Jeg er på et oppdrag og skal prøve å finne ut hvordan denne tuba kan bli til en sykkel. Hvor mange sånne tuber selger dere i år? Vi på Meny Grimstad, vi selger ca. 5000 tuber med kavliost hvert år. 5000 tuber? Det er bare i Grimstad? I hele Meny da, totalt så forlater mer enn 1,3 millioner kavlituber våre butikker hvert år. Bare i Meny over 1,3 millioner tuber? Det er jo rett og slett nok til at alle 5. og 6. klassinger i hele Grimstad kunne fått sykler. Det er jo helt rått. Hvis de hadde blitt resirkulert riktig da, eller merket. Ja, det er fantastisk. Det er jo helt rått. Men hvordan resirkulerer man tuben riktig? Hvis du spiser baconost eller kaviar eller lignende, ja. Og den er tom, hvor kaster du den? I restavfall. General waste. Restavfall? Ja. Mm. Restavfall, vanlig søppel. Vanlig søppel, ja. Ja. Hva tror du den er lavt da? Plastikk. Plastikk? Ja. Jeg vet ikke. Kaster den i metall, men det er jo mat for fengt. Og den da? Den er plast. Den er plast, ja. Plastikk? Så vil du allikevel kaste alt i metall. Jeg tar den i metall. Du tar den i metall, hele greia. Ja. Det som er inni, det har du spist om. Det har du spist om? Ja, det har jeg spist om. Nei, men det er ikke så godt å vite. Det er mange gode grunner for at aluminium er et bra valg når det kommer til emballasje for de gode ostene våre. Hverken lys eller luft slipper inn til produktet vårt, og da kan det ha en veldig lang holdbarhet. Og lang holdbarhet, det vet vi, er med på å redusere matsvinn. Det kan brukes om igjen og om igjen til å lage for eksempel ny emballasje eller en ny sykkel. Nå skal jeg møte en familie i Fredrikstad som har stålkontroll på resirkulering. For det første har jeg bare lyst til å si tusen takk for at jeg fikk lov til å komme. Dere er spesielt opptatt av kildesortering. Hvorfor er dere så opptatt av det? Vi har lyst til å gjøre verden og jorda til et bedre sted og renere. Så bra. Hvor mye plass tar det når du skal resirkulere sånn på kjøkkenet? Det tar ikke mye plass. Vi har liksom én skuff under vasken, og der er det fire forskjellige søppelbøtter. Mm. Og så har vi to til ved siden av, og det er det. Men det er ikke så vanskelig. Nei. Når du vet at det hjelper planeten, så blir det på en måte litt enklere også. Ja. Og dette er jo en viktig bit i det med at vi bruker de ressursene vi har. Ja. Hvis alle familier er like flinke som dere, så blir det mye sykler. Ja. Henrik, her er en nesten tom bacontube. Hva gjør du med den før du kaster den? Det første du gjør er å prøve å skvise ut all baconosten i tuben. Skvise den helt fram, ja? Ja. Så du får sannsynligvis ikke ut alt sammen. Mm. Så derfor tar du en sleiv eller noe, mm, og prøver å presse ut resten av baconosten. Si det, ja. Der kommer det mye. Mm-hmm. Når du har gjort det, så ruller du opp tuben helt opp. Ja. Så du får ut litt rann her og sannsynligvis. Ja, du gjør det. Så tar du av korken. Ja. Legger den i plast. Så kan du, ja, ta baconosten og skvise ut på en brødskive. Og den var jo egentlig helt tom. Ja, den var det. Da får du ganske mye. Uh-huh. Så ja, kaster du den i glass og metall. Supert. Da har du altså plast, glass og metall, og så har du spart maten. Det var jo ikke så vanskelig egentlig, men det handler jo bare om å vite hva du skal gjøre. Ja. Takk skal du ha. Vær så god. Kjempebra. Nå har familien gjort sin viktige del av jobben. Skal vi spennende å se hva som skjer med tuben videre. Morten og Blev, tusen takk for at vi får lov til å komme og besøke anlegget. Jeg må si at det er mektig imponert. Jeg ser at det er svært. Ja, det er svært. Og det er fordi vi samler glass- og metallemballasje fra hele Norge. Hvor mye glass og metall tar dere imot her i måneden? På årsbasis så får vi inn 103 000 tonn. 103 000 tonn? Ja, ca. 400 store lastebiler, sånn som vi kanskje kan se bak meg her, ja, hver måned. Det er helt utrolig. Men det betyr at vi er flinke til å sortere i Norge, eller? Ja, altså, vi er blant verdens beste i Norge på kildesortering, og vi kan selvfølgelig bli bedre. Ja. Når tuben havner i restavfall, går vi glipp av viktige ressurser. Restavfall skal til forbrenning, og tuber som havner i forbrenningsanlegg blir tapt. Så du kan si at alt restavfall blir brent? Ja, det blir brent. På denne reisen har jeg lært at aluminium kan brukes om igjen og om igjen og om igjen.
Aluminium kan brukes nesten i det uendelige. For å gjenvinne aluminium kreves det kun 5% av energien som sammenlignes med å lage ny aluminium. Så da sparer man 95% utslipp med å bruke brukt aluminium. Så mye? Ja. Det var jo skremmende høyt tall. Så tuben skal ikke i restavfall. Jeg håper du har lært noe. Jeg har i hvert fall lært veldig mye. Aluminium er et fantastisk metall. Den kan brukes om igjen og om igjen. Vi kan lave flotte ting som vi har brukt for her på jorda. Hvis du har lyst til at din tube skal bli en sykkel, så må du huske på tre viktige ting. Nummer 1. Du må klemme ut all osten, for da unngår vi matsvinn. Du skrur av korken og legger den i plast. Og selve tuben, den skal i glass og metall. Som syklist så ønsker jeg at enda flere skal få oppleve ekte sykkelglede, og at det skal skje så skånsomt som mulig. Da må du være med på gjenvinningslaget. Det er spennende å se hvor mange sykler klarer vi å lage. Gi gass!